Du fikk høre om det vi sitter i nå, Ungen Vest. Ja. Hva vil du si at du har lært om deg selv, da? Jeg på en måte har lært så mye av hva jeg virkelig har lyst til å drive med, da. Hva jeg har lyst til å jobbe med, hva jeg har lyst i framtiden. Hva jeg ikke bare ønsker for meg selv, men hva jeg ønsker for andre, da. Ikke sant? Jeg får et mye mer, en mye større kjærlighet for ikke bare meg selv, kan du si, men for alle andre, da. Du får liksom lyst til å bidra, da, til alle andre, og det er det jeg på en måte har lært, da. Den vanvittige kjærligheten og det vanvittige ting vi kan få til som en gruppe. For det er jo liksom på en måte det fondet, da, Kronprinsparet fond, og som har gitt oss den vanvittige muligheten, da. Og det er så mye jeg har lyst til å på en måte si til dem, da. Det er så mye. Så jeg skal jo sitte ved siden av kronprinsesse Mette Marit, da. Så det er jeg veldig, veldig spent på. Så, men jeg tror det skal gå bra. Regjeringen har besluttet å gi 4.503.436 kroner til det humanitære fondet som kronprinsen og forlovede har opprettet, og det tilsvarer 1 krone per innbygger. Ideen var det en genert dame fra Sørlandet som hadde. Det var forloveden. Fondet er altså like gammelt som ekteskapet, og det gir oss en anledning til å snakke litt om de to som par. Neida, vi tar det bare stille og rolig. Men jeg starter med kronprinsessen. Ja, jeg skjønte det. Jeg følte meg veldig. Sett i gang du. Ja. Rett og slett fordi at den største reisen er det vel hun som har gjort. Hva er det som har forandret seg mest i kronprinsessens liv etter at hun ble kronprinsesse? Og da tenker jeg bortsett fra det å være i flomlyset hele tiden, da. Først, jeg tror jeg gifta meg jo. Altså, det er jo en stor ting i ethvert menneskeliv. Også i tillegg så fikk jeg en helt ny rolle. Jeg var småbarnsmor. Det var ganske hektisk en stund der. Og det varte jo ganske lenge at det var så veldig hektisk. Jeg tror nok kanskje noe av det som endrer seg mest, er jo en type... det er vanskelig å sette ord på det der. Det er at man ikke har den samme friheten til å ikke være kjent. Sant? Altså det å ikke... Det å kunne, jeg elsket før i tiden, altså kunne sitte og observere andre mennesker på en benk i parken, sant? Det kan jeg ikke så mye lenger, det blir ofte observert selv. Og det gjør jo noe med, når man får det blikk på seg selv, så endrer man jo sakte på et eller annet vis litt blikket på seg selv også. Og jeg vet ikke om alt det er like sunt. Måtte kronprinsessen overbevise seg selv på forhånd at, jo, denne rollen kommer jeg til å takle, eller var det noe som vokste underveis? Jeg tror for det første, jeg tror ikke man opplever noen gang at denne rollen er noe man kommer til å takle, kanskje, jeg vet ikke. Men jeg tror for oss så var det jo først og fremst, altså vi traff hverandre, vi møtte hverandre veldig, vi bestemte oss for at vi hadde lyst til å gifte oss. Og så var det en del ting som fulgte med det. Og de tingene vet jeg ikke om bare... Det tenkte du ikke på for etterpå. Jeg tror ikke det. Det var umulig å forestille seg hvordan det kom til å bli, egentlig. Ja. Jeg tror ikke det var mulig å forestille seg på det, for meg helt ærlig. Du prøvde litt, men det, ja, er jo vanskelig. Ja, det var jo helt... Ja. Ja. Men kronprinsessen har jo sagt at hun har måttet jobbe med å identifisere seg som kronprinsesse. Hvordan har det vært?
Nej, jag tror det är nog jag syns det är vanskligt än. Alltså vi lever ju alla som människor med många olika identiteter hela tiden. Mamma, kone, sörlänning. Och så väger ju den kronprinsessan roll lite tyngre än någon av de tingarna där i alla fall, men det är ju det är nog med det där att finna sig till rätt i en sån typ identitet där. Jag syns det kan vara i perioder ganska vanskligt och det är det förnedes. Men jag syns ja, det faller väl brickan faller väl mer på plats nu efter vart kanske. Ja, det var en ting som kronprinsessan har sagt som triggat min nyfikenhet och det var det att hon har gått igenom en process hvor hon måste lära sig att sätta Mette först för kronprinsessa skille det lite. Jag tror att det har varit en sån period kanske väl egentligen efter att jag skönt att jag slet lite med hälsa. Att det har varit viktigt för mig att sätta några gränser för vad rollen ska vara i livet mitt och vad som är grejt att jag bara med. Och att för det är så väldigt mycket också knyttat tätt upp till aktivitetsnivå mitt och det att sätta några gränser och se att det är grejt att jag sätter några gränser. Det tror jag är viktigt. Mm. Ska jag plugga kronprinsen lite nu då kanske? För det har ju också då i löpt av dessa 20 åren skapat en familj som trives gott samman efter vad det har sagt så var följer kronprinsen att han befinner sig nu då som rent mentalt efter 20 år som gift man i Indre Østfold da. Mentalt da jeg til det siste. Ja, mentalt til stede, ikke sant? Nei, jeg synes jo at det fantastisk å ha både at vi på en måte har det fellesskapet som vi to har sammen, at vi har den fantastiske familien som vi kan være sammen. Så det jo både glad for, men også liksom stolt av at vi har det sammen, at vi har fått det til på en måte. Og så har jeg det egentlig ganske bra, altså. Mitt liv begynner å bli litt eldre, merker jeg. Så jeg har plutselig fått sånn litt vondt i et lent, liksom. Hva er det for noe greier? Men ellers så merker jeg ikke så mye forskjell på det. Jeg ser jo at, merker at folk ser på meg litt forskjellig. Altså den som 20 år nå, de som 20 år nå, de ser jo selvfølgelig på meg annerledes enn de som var 20 og så på da jeg var 30. Så avstanden blir litt lengre i alder da. Ja, så sånne ting merker jeg jo litt. Jeg vet du hva jeg tenkte på søndag? Vi hadde en gudstjeneste på søndag i Slottskapellet som vi har hatt i 20 år nå, som tradisjon med venner våre. Mm. Og så var det en av de gutta som gikk opp og så som har blitt grå i håret siden sist jeg så. Og så tenkte jeg, guri, så heldig vi er som får lov til å se hverandre bli grå i håret og få litt rynker. Og tenk, og så har vi fått oppleve det sammen. Og så tenkte jeg, det var så, noe så utrolig vakkert og nydelig med det. Så det å få lov til å bli voksen sammen jo noe veldig fint, altså, tenker jeg da. Ja. Så har jo kronprinsessen sagt at kronprinsen har blitt mykere ved å være sammen med henne. Opplever kronprinsen det selv? Ja, det tror jeg kanskje er litt sant, faktisk. Hvordan da? Nei, altså, det er ikke så lett å tøffe seg, vet du. Når det er noen som kjenner seg så godt. Så, ja, det ligger jo kanskje litt der. Og så er jo... Mette er flink til å ta opp ting, da. Og snakke om ting. Så jeg tror det er... Ja, det er sant, det. Fint det å ha den dimensjonen litt med seg, da. Du är ju alltså myk. Du var ju hade det i mig förr. Du hade det i det. Ja, begge deler, ikke sant? Så väldigt tuff och myk. Sånt. Det är rart att snacka om. Det är lite rart att snacka om det för dig. Okej. Ja. Jeg kjenner det selv, ja. Vi går videre. Kan vi for meg. Ja, ja. Det var bra å ta en liten pause. Jeg blir litt svett i panna. Skål da. Ja. Ikke alle klarer å være ektefolk i 20 år, og uten at jeg skal borre for mye i det, har dere reflektert selv over hvorfor akkurat dere har klart det? Ja. Jeg synes det er litt ukomfortabelt å sitte sånn og gi sånn råd, liksom.
hvordan det skal gå. Men altså, jeg vet ikke, det vel litt sånn at noen dager så det lett, og så flyter ting, og så går det greit, og andre dager så det skikkelig vanskelig, og da må man jobbe. Og det tror jeg sånn det for de fleste. Mm.